Dawa på norsk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Den muslimske hellige måneden Ramadan starter lørdag 2. april, og verdens 1,6 milliarder muslimer kommer til å observere den i en eller annen form. Noe som betyr at det er en god sjanse for at du kan møte noen, en venn, en kollega, en nabo, barnets lærer, som vil faste og gjøre alle slags andre aktiviteter som er unike for den hellige måneden. Men hva er Ramadan egentlig? Hva er greia med faste? Og er det noe spesielt du bør gjøre eller si når du er rundt muslimske venner og bekjente under Ramadan? Ikke bekymre deg, vi har svaret for deg. Her er de mest grunnleggende svarene på de mest grunnleggende spørsmålene om Ramadan. Hva handler Ramadan egentlig om? Ramadan er den helligste måneden i året for oss muslimer. Fortalt av Abu Huraira radiyallahu anhuma. Allahs sendebud sallallahu alaihi wasallam sa: når Ramadan starter, åpnes himmelens porter, og helvetes porter er lukket, og djevlene er lenket. Fortalt i Sahih al-Bukhari nummer 1899, bok 30, hadith 9. Det var i løpet av denne måneden at Gud Allah åpenbarte de første versene i Koranen, islams hellige tekst, til profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fred være med ham, på en natt kjent som The Night of Power, eller Laylatul Qadr på arabisk. Under hele måneden Ramadan faster vi muslimer hver dag fra daggry til solnedgang. Det er ment å være en tid for åndelig disiplin med dyp kontemplasjon av ens forhold til Gud, ekstra bønn, økt nestekjærlighet og raushet, og resitasjon av hele Koranen. Men hvis det får det til å høres superseriøst og kjedelig ut, er det virkelig ikke det. Det er en tid for feiring og glede og tilbringes med sine kjære. På slutten av Ramadan er det en stor feiring kalt Eid al-Fitr, eller festivalen for å bryte fasten. Det er litt som den muslimske versjonen av jul, i den forstand at det er en religiøs høytid hvor alle kommer sammen for store måltider med familie og venner, utveksler gaver og generelt har det hyggelig. Hvordan fungerer det å faste? Faste under Ramadan er en av islams 5 søyler, eller plikter, sammen med vitnesbyrd om tro, bønn, veldedige gaver og pilegrimsreise til Mekka. Alle muslimer er pålagt å delta hvert år, men så er det noen spesielle dispensasjoner for de som er syke, gravide eller ammer, har menstruasjon eller reiser, og for små barn og eldre. De trenger ikke å faste. Praksisen med å faste tjener flere åndelige og sosiale formål, og minner deg på din menneskelige skrøpelighet og din avhengighet av Gud for næring, for å vise deg hvordan det føles å være sulten og tørst, slik at du føler medfølelse for og en plikt til å hjelpe de fattige og trengende. Og for å redusere distraksjonene i livet, slik at du klarere kan fokusere på forholdet ditt til Gud. Under Ramadan avstår vi muslimer fra å spise mat, drikke væsker, røyke sigaretter og delta i seksuell aktivitet fra daggry til solnedgang. Det inkluderer å ta medisiner selv om du svelger en pille tørr uten å drikke vann. Tyggegummi er også forbudt. Å gjøre noen av disse tingene ugyldiggjør fasten din for dagen, og du begynner bare på nytt neste dag. For å ta igjen dager du ikke fastet, kan du enten faste senere på året, enten på en gang eller en dag her og der, eller gi et måltid til en trengende person for hver dag du gikk glipp av. Vi muslimer skal også prøve å dempe negative tanker og følelser som sjalusi og sinne, og enda mindre ting som banning, klaging og sladder i løpet av måneden. Noen mennesker kan også velge å gi opp eller begrense aktiviteter som å lytte til musikk og se på TV, ofte til fordel for å lytte til resitasjoner av Koranen. Hvordan er en vanlig dag under Ramadan? Under Ramadan våkner vi muslimer før daggry for å spise dagens første måltid, som må vare til solnedgang. Dette betyr å spise mye proteinrik mat og drikke så mye vann som mulig helt fram til daggry, hvoretter du ikke kan spise eller drikke noe. Ved daggry utfører vi morgenbønnen. Siden det vanligvis fortsatt er ganske tidlig, legger mange seg igjen en stund før de våkner igjen for å gjøre seg klar til dagen. Vi muslimer skal ikke unngå jobb eller skole eller andre normale plikter på dagtid bare fordi vi faster. I mange muslimske land kan imidlertid bedrifter og skoler redusere åpningstidene sine på dagtid eller stenge helt.
For det meste gjør muslimer imidlertid sine daglige gjøremål som vi normalt ville gjort, til tross for at vi ikke kan spise eller drikke noe hele dagen. Når kveldsoppfordringen til bønn endelig er foretatt, eller når alarmen på telefonens muslimske bønneapp går, bryter vi dagens faste med et lett måltid kalt iftar, før vi utfører kveldsbønnen. Mange går også til moskeen for kveldsbønnen, etterfulgt av en spesiell bønn som kun fremsies under ramadan. Dette etterfølges vanligvis av et større måltid litt senere på kvelden, som ofte deles med familie og venner i hverandres hjem gjennom måneden. Så er det å legge seg for noen timers søvn før det er på tide å våkne og begynne på nytt. Merk, det er gode grunner til å bare ta en liten matbit for å bryte fasten før du utfører kveldsbønnen, og deretter spiser et større måltid senere. Muslimske bønner innebærer mye bevegelse, bøye seg prostrasjon, reise seg osv. Å gjøre all den fysiske aktiviteten på full mage etter å ikke ha spist på 15 timer er en oppskrift på katastrofe. Til tross for vanskelighetene med å faste i en hel måned, ser de fleste muslimer, inkludert meg selv, faktisk frem til ramadan og er litt triste når den er over. Det er bare noe helt spesielt med å vite at titalls millioner av dine medmuslimer rundt om i verden opplever det samme som deg, sultplage, munntørrhet og svimmelhet som du er i, og at vi alle er i det sammen. Går du ned i vekt under ramadan? Noen av dere tenker kanskje, wow, det høres ut som en fin måte å gå ned i vekt på. Jeg skal prøve det. Men faktisk er ramadan beryktet for ofte å forårsake vektøkning. Det er fordi mange gjør en feil som er å spise masse mat etter at fasten har åpnet, og som ikke er så sunn og lett mat. For eksempel, folk spiser masse biryani, kebab, chicken tikka, og siden av all maten har du litt pakoda eller samosa med litt chutney, og etter maten kommer det dessert som er kheer, halva, baklava med litt chai eller kaffe latte. Du går ikke ned i vekt med alt dette. Med så mye mat i magen, så sent på dagen, før du skal be tarawih, kommer du til å slite med å be. Å legge deg etter det er ikke så lurt. Spis noen dadler med etterfulgt av yoghurt med kornblanding og mye vann. Mye vann får deg lett gjennom dagen, slik at du ikke får vondt i hodet og ikke blir dehydrert. Og hvis du er forsiktig, kan du unngå å legge på deg, og du kan faktisk gå ned noen kilo. Ramadan gir en mulighet til å gå ned i vekt, men strukturert og konsekvent livsstilsendringer er nødvendig for å oppnå varig vekttap. Så akkurat som med enhver annen ekstrem diettplan, kan du gå ned noen kilo. Men med mindre du faktisk gjør strukturerte og konsekvente livsstilsendringer, kommer du sannsynligvis ikke til å se store, varige resultater. Hvorfor endres datoene for ramadan hvert år? For religiøse spørsmål følger vi muslimer en månekalender. Det vil si en som er basert på månens faser. Hvis 12 måneder utgjør omtrent 354 dager, så er det 11 dager kortere enn de 365 dagene i den standard gregorianske kalenderen. Derfor beveger den islamske månekalenderen seg omtrent 11 dager bakover hvert år i forhold til den vanlige gregorianske kalenderen. Så det betyr at den første dagen i måneden ramadan, som er den 9. måneden i den islamske månekalenderen, beveger seg bakover med omtrent 11 dager hvert år. Dette har en stor innvirkning på hvordan folk opplever ramadan fra år til år. Når ramadan kommer om vinteren, er det mye lettere å faste, dagene er kortere, noe som betyr at du ikke trenger å faste så lenge. Og det er kaldere ute, så det å ikke kunne drikke vann hele dagen er ikke så stort. Motsatt, når ramadan kommer om sommeren, kan faste være vanskelig. I mange muslimske land i Midtøsten og Afrika kan sommertemperaturene nå nivåer som vanligvis er ekstremt varmt. Og i noen nordeuropeiske land som Norge vi bor i, Sverige, Danmark og Island, kan fasten vare i gjennomsnitt 20 timer eller mer om sommeren. Og noen få steder over polarsirkelen går solen aldri ned om sommeren. I disse tilfellene har muslimske religiøse myndigheter bestemt at muslimer enten kan faste sammen med det nærmeste muslimske landet, eller faste sammen med Mekka, Saudi-Arabia. Ok, men hvorfor er det alltid forvirring hvert år om nøyaktig hvilken dag ramadan starter på? Det er en grunn til at ramadans startdato er en av de mest søkte setningene hvert eneste år.
Det fordi vi muslimer rundt om i verden ikke vet nøyaktig når Ramadan faktisk skal starte. Hvis du googler det, vil du se at det en liten ansvarsfraskrivelse under Googles svar som sier datoene kan variere. Det har også med måneden å gjøre. Begynnelsen av hver 9 måned i den islamske kalenderen starter på 9 måned. Det betyr at måneden Ramadan starter på 9 måneden. På profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sin tid i Arabia var ikke astronomiske beregninger så nøyaktige som i dag. Så folk gikk etter det de kunne se med det blotte øyet. Siden den nye måneden faktisk ikke supersynlig på nattehimmelen, som du kan se i bildet, ventet muslimer tradisjonelt med å begynne å faste til den lille flisen av halvmånen ble synlig. Fortalt av Ibn Umar radiyallahu anhuma. Jeg hørte Allahs sendebud sallallahu alaihi wasallam si: når du ser halvmånen i måneden Ramadan, begynn å faste. Og når du ser halvmånen i måneden Shawwal, slutt å faste. Og hvis himmelen overskyet og du kan ikke se det, så se på måneden Ramadan som 30 dager. Fortalt i Sahih al-Bukhari nummer 1900, bok 30, hadith 10. Hva kan jeg gjøre for å vise respekt for mine muslimske venner under Ramadan? Vi muslimer generelt i hele verden, og i Norge inkludert meg selv, forventer ikke at ikke-muslimene rundt oss skal radikalt endre oppførselen sin for å imøtekomme vår religiøse faste under Ramadan. Jeg har hatt venner og kollegaer som har valgt å faste sammen med meg av solidaritet, eller bare fordi det virker gøy. Og det var søtt av dem, men det ikke noe jeg noen gang forventer at folk skal gjøre. I tillegg varer det vanligvis i omtrent 3 dager før de bestemmer seg for at solidaritet overvurdert, og å være tørst i 15 timer ikke så mye gøy. Hvis du skal ha et middagsselskap og du vil invitere muslimske venner, prøv å planlegge det etter solnedgang, slik at de kan spise. Vi muslimer drikker ikke alkohol eller spiser svinekjøtt, men vi har vanligvis ikke noe imot å være rundt det. I motsetning til hva mange tror, vi ikke redde for eller allergiske mot svinekjøtt. Vi spiser det bare ikke fordi Gud, Allah, har sagt i Koranen. Allah sier i Koranen: Han har kun gjort ulovlig for dere det selvdøde dyret og blod og svinekjøtt, og det dyret som man under slakting påkaller et annet navn enn Allah sover. Men den som tvunget av nød og hverken ulydig eller grenseovertreder, for ham vil det ikke være noen synd om han spiser til den grad at han berger livet sitt. Sannelig, Allah mest tilgivende, evig nåderik. Koran kapittel 2, vers 173. Det ikke slik at vi vampyrer og svinekjøtt hvitløk. Men gi oss beskjed hvis det alkohol eller svinekjøtt i noe slik at vi ikke konsumerer det ved et uhell. Hvis du ønsker å ønske dine muslimske venner eller bekjente en god ramadan eller glad Eid al-Fitr, du velkommen til å bare si god ramadan eller god Eid. Det ikke støtende eller noe. Men hvis du vil vise dem at du har gjort en innsats for å lære mer om deres religion, standardhilsene Ramadan Eid Karim, som betyr ha en generøs Ramadan Eid. Eller Ramadan Eid Mubarak, som betyr ha en velsignet Ramadan Eid. Til og med noe så enkelt som å lære et av disse uttrykkene og si det med et smil til dine muslimske venner vil langt på vei få dem til å føle seg komfortable og velkomne. Håper dette var nyttig og forståelig for dem som har lurt på det. Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Wakhiru davan alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets herre. Amin, ya rabbul alamin. Takk for at du så på. Husk å abonnere, like og dele kanalen videre.